Det er bra å tenke på at alle kan bidra til en renere fjord og et rent hav. Vi kan la være å kaste søppel, og vi kan rydde søppel. Jeg heter Johanne Eide Omland, og jeg vil bidra til å utvikle teknologi som kan rydde søppel på en smart måte. Jeg studerer ved NTNU I Trondheim, der jeg utdanner meg, så jeg kan videreutvikle noe av denne teknologien. Studiet mitt heter cybernetics og robotikk, og her lærer jeg å utvikle roboter, kunstig intelligens og autonome, altså selvkjørende, fartøy. Oslo havn har alt bidratt til og tatt I bruk noe av denne teknologien. I Oslofjorden rydder en drone og en avansert elbåt søppel. På Maritimt museum kan du se hva folk har kastet I Oslofjorden gjennom hundrevis av år. Plast I havet forurenser både mennesker og dyr. FN sier at det kan bli 37 millioner tonn plast I havet om noen år. Kanskje det blir mer plast enn fisk hvis vi ikke gjør noe nå. I vår tid rydder Oslo havn mange tonn søppel med moderne teknologi. I fremtiden trenger vi å gjøre kloke valg. Med grønn teknologi tror jeg at det håp for fjorden og verdenshavene.